Hei, i dag tenkte jeg å svare på et innsendt spørsmål fra Instagram og bekle et mye omstridt tema, og dypt burde man egentlig gå ned i en knebel. Det finnes veldig mange artikler og enda flere meninger på hvor dypt man egentlig burde gå ned i en knebel. Jeg velger å svare på mest mulig diplomatisk vis. Det finnes ingen fasit. Ja, det er studier som viser ved å gå i en dyp knebbe, altså under 90 grader, så aktiveres mer ankel, kne og hofteekstensorer kontra en partial squat eller 90 graders bøy. Men igjen, så er det også sant at man løfter mer i en partial bøy kontra en 90 graders bøy. For å bygge mest mulig styrke da, så ville det vært logisk å ta en partial bøy fremfor en 90 graders bøy. Men igjen, så finnes det studier som viser at for å bygge høyest mulig vertikal spenst og hurtighet, bør man drive knebøy til 90 grader. Så hvis du ikke skjønner hva jeg vil frem til, så blir vi altså ikke noe klokere på å skulle sammenligne de forskjellige dybdene i knebøy mot hverandre. Så da foreslår jeg heller at vi først finner ut hva målet er, før vi finner ut hva som er den riktige dybden for deg. Du tar knebøy for å bli bedre i fotball eller håndball, med å forhåpentligvis øke vertikal spenst eller løpe raskere. Da bør du kanskje kombinere dype knebøy sammen med en partial squat eller en box squat, da du da kan løfte tyngre vekter der. Det viser studiet til at dype knebøy forsterker stabilitet i kneledet og utfordrer til mer fleksibilitet. Og halve bøy, for eksempel box squats, gjør at du kan løfte mest mulig vekter, som blir relevant til at du da kan produsere mest mulig kraft, som igjen fører til at du vil hoppe høyere og løpe raskere. Du tar bøy kun for det estetiske, og bygge mer muskelmasse. Da burde du kanskje ta en 90 graders bøy, for det finnes studier som viser til at 90 graders bøy aktiverer mest mulig hamstrings og quadricepsmuskler. Du tar bøy kun for styrke. Da burde du kanskje ta en low bar 90 graders bøy, da det vises i studiet til at man kan løfte opp til 25 kilo mer i en slik bøy kontra dypere bøy. Eller kanskje det er som meg? Niggas F.I.A. Blekke gattes F.I.A. Som driver med bøy for å bli bedre i crossfit og vektløfting. Da er jeg så dypt som jeg overhovedet mulig greie, da det blir mest realistisk til øvelsene som jeg konkurrerer i, som for eksempel squat clean eller en wallball i crossfit. Håper du ikke ble litt klokere på videoen i dag, og jeg håper også at du ikke fortsetter å sende inn flere spørsmål, da kan jeg lage flere sånne videoer. Takk for meg, like, kommenter, del videre, og så videre.